så får dere lukke opp døra en gang. Nei, men du har lov til å stå i vinduet. Ok, ja. Nå fikk jeg nettopp streng beskjed om at jeg ikke har lov til å gå inn i det store storbondehuset. Men jeg tenkte å vise dere litt rundt på den fine gården vi har. Her har vi grønnsakshavet. Den har vi, eller grønnsakshavet, det er vel kanskje et drivhus det heter. Der har vi urter og grønnsaker og det ene og det andre. Og her har vi det store, eller det lille storbondehuset som ikke jeg får lov til å gå inn i. For jeg er hverken storbonde eller storbondernes hjelper. Men det er altså en svær dobbeltseng og luksuriøst interiør. I hvert fall i forhold til det vi har inne. Det er speil der inne, det er vaskeservant sånn delvis. Og altså, det er jo litt urettferdig, men kanskje jeg må kjempe meg inn på storbondesida til en annen gang da. Nei gud, jeg driver og snubler i disse støvlene, jeg må være litt forsiktig. Og her har vi da den velkjente dassen. Her kan man faktisk, om det er ønskelig, er det noen her? Nei, om det er ønskelig, så kan man faktisk sitte og tisse rett ved siden av hverandre. Så her er det altså to potter. Kan man sitte og preke litt og være litt i fred også, man er ikke nødt til å gå inn to. Her tok Triana og fyrte opp brannalarmen i går. Jeg vet ikke helt hvordan hun fikk det, men det gjorde hun midt på natta. Så har vi ren antibak-sprit der, lukter dritt og funker ikke det å vaske seg på hendene. Masse tamponger og OB til dem som skulle trenge det. Fyrstikker og dasspapir. Alt man trenger. Her står Erik og smir på. Du er i gang. Hva er det du lager? Jeg holder bare på å reparere en sånn skuffe. Du håper å reparere en skuffe, ja. Ja, det er en knapp. Gud, se på hånda di! Ja, det går fint. Nå skal jeg bare ned sånn. Ok. Så skal den klinkes inn. Det er bare så vi kan bruke den. Vet du, når vi er her... Når vi er på farmen, så er vi akkurat på øde øy. Så hver gang ting går i stykker, så får vi ikke taket den ut. Hvordan har du, er det en smiespade som ikke jeg har sett enda, eller er det noe du har laget nå, eller er det... Nei, det var en som var knekt, så jeg bare smidde inn et stål inni her, sånn. Det er Erik Oppfinneren, han trenger vi. Kreativ sjel. Altså, det er jo klart at jeg skal jo... Jeg har jo gått inn for å prøve å være litt snill og hyggelig, da. Jeg er ikke så konkurransemenneske, det er kanskje litt kjedelig når dere gjerne vil høre noe juicy, men... Nei. Jeg får være snill og grei. Skjarmere meg til tronen, helt korrekt. Oi, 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 velkommen inn til gårds. Der er det bare å ta seg på beina, hvis ikke så blir det klapp på hånda. Her har vi hovedrommet, fullt av mennesker. Jeg prøvde å starte på noen lunsj i sted, men det ble fort avbrutt. Hvis du blir med opp, så... har vi The Holy Room. Her ligger det en eller annen slapper av. Det er Per! Her sover jeg. Her sover Stina. Her sover Triana og Gunilla. Og her ligger sjefen selv og tar seg en blund. Blir det for mye for deg, Per? Alt for mye. Alt for mye. Alt for mye mennesker. Ja. Det er bra vi bare er 12. Ja. Så neste uke er vi 11. Tida flyr, men hva synes du egentlig om deltakerne? Og meg? Åja, du er en av deltakerne, du? Ja, det vet du. Faderland, ja. Det ser du. Nei, vet du, det er 12 deltakere med garantert egen karakter alle sammen. Ingen er lik. Det er i hvert fall helt sikkert og visst. Det er sikkert, og det blir spennende nå når vi... Nå er det noen som sier at vi har jobbet hardt frem til nå. Men det er jo fra nå av og fremover. Vi skal jobbes hardt. Ja. Det er bra, da får du ta den blund, du da. Ja, ta den blund. Så kåler jeg deg ned når det er middag. Gjør det, du. Her er det, synes jeg, nesten det er litt sånn skummel interiør. Jeg føler liksom at jeg er på en sånn hjemsøkt skoleplass. Liksom, se på dem her. Det er ikke noe koselig med noen sånne her. Her har de prøvd sitt beste. Ja, så er det en liten vododokke. Neida, så her sover vi. Her er jeg rota. Her ligger trusene mine, og alt jeg eier og har spredt utover. Fordi så mye system har jeg på dag 2, men Gunilla er like ille, så jeg føler meg ikke så ille da. Her er da kjøkkenet. Det er han som kommer inn som utfordrer. Her sitter alle folka som jeg skal spandere faktisk. Jeg legger jo helt om til Gunilla her nå. Jeg skal være med de folka her de neste ukene, så her sitter de. I sin prakt. Og her er da det siste store rommet. Nei, vent, jeg må vise dere en ting til.
Her har vi Gunilla og min sin favorittdel. Nemlig kottepuser, og de er så søte. Og nå har mamma dem stikket av i natt, så måtte vi ut og lete etter dem. Men de er veldig, veldig søte når de får være i fred. De skal egentlig være oppi her, men nå har de kanskje bestemt seg for å gjøre noe annet. De er sine egne sjefer, dem. Å, de er så søte. Så ja, her pleier vi å sitte hvis vi... Ja, pleier og pleier. Gjør det en dag, men per nå, hvis vi trenger litt ro, sitter vi her. Og her er da hovedrommet hvor vi spiser og koser oss. Her kommer det til å bli tatt mange skjebnesvangre fæle valg. Så nå, hjemme, så hadde jeg kanskje bare gått og laget meg noen ny mat. Nå ser jeg det rester, da må jeg ta det. Her ligger det en liten rundstykkebit. Nå må man spise det. Stina sine rester fra i sted smaker sikkert like godt. Ja, da gjenstår det bare å takke for meg, og hasta la vista.